egne, så hadde jeg vel sånn, der kommer en børs, og der kommer en børs. Ja, men denne dritten her sitter fast i den, vanskelig. Vi kommer jo her når du skal ta kort. Hei, snuppa. Men Kayla, Kayla! Gjør jo bare, jeg skal igjen. Hæ? Knepp, hvor skal du ta det slutt? Å, det var melken. Det var melkebutikken. Da er vi mjølken. Skal du ta den lørk nå? Nei. Nei. Hva får jeg? Hva var det? Se på det jaktinstinktet der. Jeg liksom bare sånn, sitter der, og så gjør jeg bare sånn. Nei, nå er det jo. Ta det. Han bare heiver seg på pekfingeren. Han som var så beskjeden når vi kom. Ja. Filme. Da er det en trollunge. Ja, da var det en fot. Se på den! Den er etter på din fot. Vi synes rett av jeg gjør her. Her er det mye moro å bite på, si. En gubbe. God fru. Det var den, ja. Den var morsom. Den var kjempe morsom. Nei, jeg lagt i påsene. Jeg skal snart gå, ja. Precis. Svakna igjen, svakna. Ja, bare det som er klart. Alla har svakna. Gud, hva er så søtt. Gud, hva ørene, de har stelt seg på sånn i går. Ja, de har stelt seg mye bra. Ja. Jeg har jo fått dem kort hver dag. Når jeg så den når vi kom, så hadde han sto jo rett opp. Ja, han sa stopp. Ja, strekk. Ja, det var så fint. Give me five. Hva skal du gjøre med den trøyen bak hyggen? Har du liksom klar? Skal du stå der rundt deg? Det er veldig morsomt. Utgangspunkt er ikke en leksak, men utrolig morsom å leke med. Han tar det bare hit der. Hva er det video?